Ja, god kvöld og velkommen og utgave og heierskonsert for Jens Paula Heinesen og 90-åra føringardag hans herra. Jens Paula var som nevnt først og fremst prosahøvender, altså skaldsøve og så stodshøve rithøvender. Og vi lærer fire vi en døme om det. Vi får høre bråter en søve som heter Profeteren og Hænen og i Gaul. Og han ur saunen og gestur fra 1923. Vi får høre et ramlet bråt ur hesare søve. Og jeg vil skått etter, jeg vet ikke hvor eier i årene er, heimføyeslion, trangskikton, tjallara, menneskjon. Så jeg leste bare anker sagt det, og det kan godt være at det er Jens Paulus som har sagt det, og i anker settene i kjæresene. Det er sjånlageren Paul Danielsen vi leser. Profeteren og Hænen i Gaul. Kanskje hei profeteren vi tar med skittene og neglen og linte til å være uis og bonsker. Men himveien tøktes han at kjenne disse samfellesøvene bedre enn vel. Jeg var ikke småvis han visste jeg si om avvøksteren, eller skean av slukar i oppæling, om skuldarkjensler og minnelodarkjensler, hesar myrskursins planter. Så innan vitan om allt detta ser man fætajan og i hesen åren. Vi livna og liva ikkje i jøgnen løyve, vi dodja og drepa okkon jøgnen da. Og han var sera stolter av den. Ta og han nu for atru i holdt vi sjånaringen som han ei sleppt en av løte, var då hermaljåene så ramlig at han kunde være lukk til at profeteren tå seg av egn og røynton. Og i tog trangskikta samfellan, her nytti han hette heite og i stegen for bandomsbygdena, var sjånaringeren så tranker at han var til en brinjesersk. Inni ui som brinjeserske, tårer unglingen ikkje være forviden og fråer, tårer ikkje liva. Adler ahoe følnar og døyr, alt være køveslitt og ahoa lest. Men skuldet da bor i at unglingen fær ho til at bråta brinjeserken av seg for jeg slipper tom sin stutta sjånaring, så verer han slien og høgter av tattnar og fingrar og av ein særligan develskan hatt rigen innater og i sitt egna fangsel. Tog sjånaringren og i mine bandomsbygd må være felags fri ødl, hette naturlov og i ødl ansa etter og ongen bryter. Og så inungerande smale greites og profeteren fra hvordan bygden og en særligan develskan hatt revsa i bråt av naturlovna. De nøytte ikke løgreglumenn i ein kjennesbuna, ikke rattargeng, domarar, akarar og verjar. Nei, de var ødle løgreglumenn, domarar og akarar. Men her var ongen verje. Bygden var ein stor rattarsjælor, her ongen i veren er så ensamadler som han akarde. Og her han akarde alltid vi underlodan. Her han akarde hever 2 koster og i a velja, anna kvørst, a leda seg lea og linda og vera som hine etla ryma og ongantui komater. Og i aller fleste føren slipper unglingren seg inn at det brinner sersken, og her sitter han og ener til sin dodjande det. Men jeg tror at han ikke slipper ut tom sin trånga sjånaring, ikke slipper å flyta seg ur sted, stender han og tøver og samme blette. Det er for at ekja inn i ui tjånen, skriver i profeteren, og det var skillet, ja, nå var han ikke veldig harmer av malen. Luften gjerst ring og mågen, og leien vi avsøkton ildbønnen, løgnelion hete, øvund, høndar hoa, dultar i ildvild, falskon låton, hiklavon godsøtta, myrkare gyrind og truløyse. Greinastuppe, nummer 2, enda vi nære akar, vi kanskje vet han kvassaste av temmenødlom. Bandomsbygden, skriver han, vær som en modna tjadlare. Her alt følnar og døyr til ongen luft og ongen ljøs slipper et. Alt
og I ber at ljøs og luft er synda fullt og futjenda kjent. Vil du romare raser, du en glatt av syndare. Og etter at hava grivi og grunda meiri etta let han greinina gjera enda bresten vi heson hermaljøve. Du måste ikke hugsa anna enn vekkre, pengar, sjuker, fisk og god. Og I de sjálvande gjera lukka så trånskiktan som de sjálv. Og I sjálvande ikkje omboar ljós og luvsgleina, men myrka hevnd, søkn og rasslo. Tann som fyrir tom hetta marskje og nøyde seg tungemal okkert anna, et tvørbadl og en skam. Og I tria, og senasta greinast og greite profeteren fra, hvordan menneskene liva sånne luttlo luiv og I modna tjallara sånne. Han kom vid dømen om mennesker som søtja til, var det reinast og godsbøtten. Men som I vissom løten og I vissom luftstøven sunt og sitt sanna anlid og visste seg å være køstar av kjenskon homindom. Han røpte disse mennesker for de tjallara mennesker. Og lusti gjøtla gos rikta vær tjataimon a suttja I djøgnen tjallara myrkri og a bera eia vid han sanna og livande god. Og I modna tjallaran av kjeplast alt. Eisne god ver måin og myrkur. Og ofta nøyda deg han bæra som skolka sjálv til å halda hver annan I skakvi, som et raskap, som et vopp. Ta et tjallara menneska vil heva sin vilja framdan, nøyda deg god som et sjálvt vopp og medda vi og noen av forsvinne. Angen slapp undan høggun og Jesu veldig og orrost og frammanfyrir ta luttla vindeia og gjennom køld og kamare vid bremmålen av båren. Heldur ikke prestar og troboarar. Onka stane og Guds hus og kyrkjer så fotla farisearon som ut I trångskikta samfellan. Ja, prestar og troboarar ikke av rige alt harskalia og doron så lei som nazareerne gjør de sinne bert prekk om at her største fariseerne sjálfur. Ein fotl kyrkja ikke alltid prekk om at presteren går. Minni enn så. Han vurste eisen ja, vi sama brestande skrivinga leie, hvordan tjallara menneskene hevna sine miskilt og luiv. Og her fikk bandonsbygden, modna tjallaren, navnabrøyding til, luivskuldans vujvødlor her hevnden ikkje herrans. Og hvem hevndu de så nå? Og hvordan leies? Vi sei poina til og vakt og verje løst. Stått å sia? De hevndu seg innan neiardørene. Inn at han og arvise, kroppslige visaslier, ikke som mæter til hvite, særlig vikvame kanska. Hese mennesker vera utan miskun, utan uihald, der ut og der inn, arka, spotta, sparska, dykt under lorsti og rigen lykst inn i sinnesjugna av svinnun medmenneskjun. Hesson kristno heitningen. Jens Pauli Heinesen, for 55 år siden. Ja, Paul Danielsen les brått ur søvende profeteren og henen, og I gål ur saunen og gestur fra 1923. Og så tonleiker etter å skråne, vi er kommet til fjore fram førstene. Nå for Førjan Symfoniorkester og Kauri Tarira, jeg spiller og synkja, og til etter Bernardo Wilkinsson og Stjøtnar, og Enzo Di Rosa hever fylgjespillet. Og dette har vært han sørste sangframførsland til Tarira, og at han til så skiftet vi Kaur, så dit hava henta hesa løtna trett an jóda dei og heiti av versen sorgen vøkur vi atter Jens Paule Erst og Elin Smuja Lean og så leta vi Elin sangsolisten Patlen og hon fyrir nokka sida 2 år om akkurat heta versen. Så skulle vi hava sinde meira melankoli etla av føreskon sorgbludna det var et år som papamun indaie. Sorgen vøkur vi. Vi fyrsta eknakast kan det ganske være sinde torrførst å tolka hva at iskingen om. Det som hun snur seg om
i verleikan og kærleika som ikke verer atterlønter. Her pape lyser etter vi en uimund av hvordan alder spela seg rundt om et skjer, men vi er omkant og samendar vi skjer. Båskapen tog at kjolt kærleike som du ikke først atterløntan, ta verder. Og den sorgen han kan kjenne om dette eisende vøker. Dantar så bløyan bara og kvöldi nætje skjer Ongan tui hever vondome kærleikans alt og gjer Så så bløyan låte Kort leie men kraft Ongan tui hever til nåme vi til vi Sjuk tui bløya baran Fevner nætje skjer Tætje med kalt og steinar Inte med eina fer Trasjukt og utan åte Smøyer nætje passat Tætje med kalt og klettar Lukka med tro vi Skåde til hekse at lagna Ikke vil unna mer fri Spel så vi og orka Tui sorgen vøkur vi Spel så vi og orka Tui sorgen vøkur vi Ja, vi tar det Førja Symfoniorkester og Kåre Tarira. Og vi har sånn alltid vidt si stora takk for Tarira.
Og ta teier færen av trom, så kommer han nytt kår inn, og til torsene mannskår, så kan det klappa ta suttja teir. Og annars var det som sagt, sorgen vøker vi, som vi her hørte. Og ja, tid av å se han i alt kvöld, sydande vi klaveret, en av høvesmannen i kvöld, han vært utsett og arrangera tonleitjen for i orkester og kår. Enzo Di Rosa, vi får be han komma fram av paddelen her til et stort prat. Enzo, please. Enzo tonaskald, tona utsättare och nu läser jag sånt det hur skriva av örnon som har bättre skillen är. Visst också konsertpianister. Och han har i mer än 30 vi har arbetat via kvar och i hotelljande Värskatlanon och där spänner över neck imisk tonlägga slö. Vi har pratat ängst en stotta löte arm vi förra via vid tonläggen och heter annars Torsson Manskor som kommer in här. And so, an Italian from Napoli, currently living in Montreal in Canada. How on earth did you got involved in this project? Yes, good evening at all. Buonasera. So I'm very proud, very happy to stay this evening with you and play this wonderful music. And I have at the first say great thank you to the orchestra. It's a very great orchestra, very talented musician. And thank you very much. You know, as a composer arranger, it's very nice when a lot of people are involved in play the music that you wrote. So it's ever a great emotion. So thank you again. And also thank you to the choir and the tarira that go away. So back to us. Yeah, how did you get involved? That was the question. Oh. Yeah. Yes. Sorry. I prepared this a little, and was very, very nice because there is a quote that tells the life it's the art of meet each other. So it was a piece of art, our meeting, Ellen and me, and this happened because Ellen listened my composition, my arrangement, my orchestration. And so this was the core meeting, was our soul, our passion, our feeling in about the orchestration, the music. And the first time that Ellen contacted me, he sent me some video of the famous song that I cannot tell the name. Okay, yeah. Thank you. And I was so moved because I don't know Faroe Island before. So I was so impressed. Wow, this is a beautiful place. It's, I think that each people that live in this place, it's very lucky to stay in contact with the God, the nature, the creation. So I was very moved from this video and also the beauty of the melody. So I recognize in Ellen what it's very hard to find in the music, to be simple and in the same way very deep. And this is what it's the main character of the great composer. So I accepted immediately to work with Ellen. It was very, very, very nice. From this moment we start, now it's quite 2 years. And we started to talk each other each weeks and discuss about everything. So it's something very nice artistically, and also a friendship. So we started with Soleil, and Soleil was very great work, very very intensive about this beautiful place, the Buttercup, this image of the nature, of the beauty. And this is joined also from the place where I grew up, in Naples, and I live on Amalfi Coast. I think that you know, all the people know what I mean. It's
it's one of the most beautiful places in the world. So I grew up in this beautiful environment, the sea, the beauty of the nature, the world, le canzoni napoletane, the Napolitan song. So this is was very important in join my culture, my roots, that are very important, with the roots of Helen, that join in the territory, in the culture. So I felt that this is the most important things, that our roots meet each other. Yeah. And, How would you describe Ellen's music? What is her quality? Is she a natural composer? yes, as I told before, it's very interesting when there are musicians that are not academic, have no academic training, but have just talent. They are connected with the soul, the culture. And so I love this kind of make music, not to show the academy, the rules, but just the emotion, the deepness. And this again came from my culture, Napolitan. You know the Napolitan song. So that is so melodic, so full of poetry, so full of culture. So this is very important in match the music of Helen with my background of in popular music. So this is the point where we touch. We are created the connection in our roots again. And so she sent me a simple draft song. You can see on YouTube this video. And I start from this song. I have a great skill. In my mind, I have a sort of concert hall. I can imagine an orchestra that play with horns, trumpets, strings, piano. And so when I start to listen to Helen that sing, I started to imagine the violin, the piano, the oboe that replay, the harps that play some chords. So I understand this is a music have a great potential if are developed in a deep way. And you will listen now the result of our work. Fine. Thank you very much. Good. Yeah. I passed the exam. Yeah. You did, certainly, yeah. Enzo, yeah. Ja, nu som de søtter et avvist paddskifte fer fram, ut i fer Kåre Tarira, og paddlen sangere ur Torsnar Mannskåre kommer. 2 sangversk etter og i kveld, og de har ditt ivelest bæge hårst fyrr. Nu får vi da høyre tonlega verset Soleian lyser fløter, som var fløkt for just en år søgjane. Irskingen gommel, men leie lotfastlige nytt. Og vi tar etter symfoniorkestret, vi tar Torsnar Mannskår, og vi har Enzo Di Rosa av Flyklem, Jens Pauli Irste, Elen Aileie og Elen Singer. Og gjør så vel, Elen, Galvi tøyt, fortell dere bare endelig helt stort om Irskjeng og leeisene. Gjør så vel. Soleian, Soleian lyser fløter. Ja, tid har aller helst hørst til Skjenkra og utvarsmål siden det kom ut 12. november og fjør, da pape fylte 90 fors. Hetta var en isching som pape skriva i fyrst i trusjenom, da kalta krutje var i hattene. Jeg husker at ødel ta høtte en kjenslo av omkring ofrakta kjenton som kunne reka til nær som helst. Men korsene måtte folk bare liva løyve som høttanen ikke var til. Det har født i helst et slag av fatalisme. Men pappa så vant, så hei han alltid eia for naturene, som jo bare til, utan minsta ætligt at hva vi mennesker gjør. Det er næturnar, årstøynar halda av, vi har koma og færa, og soleian til et eldre år for året søljan,
Soleian blomar framhaldande og nerva. Og i stora sammanhengen menneskjan så everska lydel og imon til større krefter i på spel, som kunne kolvelta og knusa allan heimen etter luttlare løta. Eisen i hetta leie har vi finnet fornudjajan aktualitet nu i suttja, hvor så Ester og Vesterheimeren atter ferner under en våpna kappdopping. Solen at helgar I drevor, natarner flygva at sovande strand, minnene heva så kalda hand, og I kunner ter ta, og I tusvevor. Streimar og I mer brattor av drepande iva som eldur og klingur bønar svär men done ut ur tjavon og lär at okkon og I elska og I
Vi tar det Förja symfoniorkester under Laszlo Bernhard Wilkinsons, Torsen Amanskår og Enzo Di Rosa framfører verset Sol Eian lyser om fløter. Jens Pauli Heinesen og Elin Breimheim Einesen eier og Lea, og Elin var sangsolister. For 20 år siden var en heimildarfilmer om Jens Paula framførter i Førsken Sjånvarpen. Gulla Øregård, sjånleggare og leikstjåre, 80 husgått og tok sti til henta filmen, som eneste verilige dokumentarfilmer om skalte Jens Paula. Og vi får bjøa Gulle Øregård og på paddelen til å stå prat, og vi får til senaste tonleggaframførselene i kvöld. Ja, Gulle aller først. Hvordan kom jeg til her i grunnen i Lean vi filmen for 20, i alt det var 2002, at han ble vuster til å være tusen tog stil til det her, men det var andre folk i New Pugh at jeg gjør enda filmen. Hva kunne du stått sagt om det her? Det var en gammel drømmeskjøtt der, ja? Drømmene stod opp, drømmeren kom, ta og jeg hørte leie, og sangen til Jens Paula Heinesen, jeg døyper og døyrer tog. Det førte visser er at jeg savnet folkene om meg, og leide etter fortjeng, og for i Sjånvarførja. I nøyeste for å sitte vattner, og jeg hatter det. Det er nemlig jeg synes hatt og torres litt. Ja. Ikke torres litt, størslige. Ja, det er overskilt, ja. At det kunne meg skiljes, ja. Det er at en privatperson for inn til Sjånvarførja og sier, jeg har et husgått, og jeg har eisen gjørst en kanning, og jeg har eisen tåsa vi skalte, og spurte han om løyve. Så at her forarbeid var gjørst, og Sjånvarførja vi Ivan Niklasen tog imot det, Mikael Helmstad var stjåret da. Så vi får i gang. Ta i verste var Lio, så hadde det vært ut ved 100 folk involverade, eisne mannskår som sitter her. Og Elin var en av mine gode hjelperfolkene, men det som lykkes som vil legge den til jeg følte, nå sagt mengt og kvært, men ønsken er vært til rommene som slapper å være, og i sammen vi Jens Paula. Fra at han ikke heter så øyelig godt av det hittest, så sier han ved meg, Tukulla, jeg har skrivet til som jeg atler meg å si, jeg orsker ikke mer å snakke. Og det var så lykkes med å få en frem nå, men så tenkte jeg, ja, men det er helt naturligt. Du skal ha boningar tog til å si at det som du atler der. Vi får så skinkland i gang begge, og jeg opplevde at det var noen høvesevne som gjør det hånden mån, og som jeg atler meg at lykkes som i iveskriftsform, hvis ikke du har for noen spurninger. Nei, ja, du skal fortelle det, ja. Altså, jeg vil allerede si at personlig har vært en gave å slippe tås av Jens Paula om hans liv og hans arbeid ved bokmenten. Hetta er visser, vi tar en nekva tøymer sammen, her vi rønte å komme inn av de evner som han helt har tøytning. Det var lukket som opptakten til å legge nek inn i en film som så fikk så nek ånder inn, og det første som jeg legger mest til, det var hans her, jeg kallet det, hodtakende passion for frelse. At være at han personer som han virkelig var, til å øye framalige til honom. I føren gav han seg ilt, i føren gav han ilt av seg til de trångskikkene som han opplevde i de førske samfunnet han var parster av. Dette har vi langt hørt fra ører som har sagt før i kveld. Så var det et annet evne som fylte nektkjånen, og det var forbundet ved glede og sorg, og det var vimmenner. Og det er eisen nevnt i kveld, det var Thomas Napoleon Djurus og Olav Mikkelsen, som har røpt til skaldabrøver. Og det gjør til han lattan og gleden og katan. Det kappast om ikke, og viser for en øren hva det er gjørst. Og det helt han være så enestandende, og det hadde egentlig imiske natur. Det var alle trodde lærere, og det er så fore alt for tullja, det er døye, ved menneskjånen. Det kjente en stor sorg, og fortalte meg om sitt ensomme. Så var det et annet vinnerlig som eisen kom inn i filmen, og det var hans studentaviner. Så gjør vi bare en vasslig hver det ødslopp inn, hos mennene, som nå var 40 år gamle. Og det som ofte hender til gamle viner møtes, det er
tar blev skoladrenger efter på en eller annan måte. Tan vinskapen hejan fra 18 år aldri opp til 40 år. Nekva tan folk og tan måneder ferner. Men det var en deilig varsla. Håret ikke nå. Så var det hemsbokmentene som stod hans hjerte ekkelig nær. Og det er nekva tøytning at han les, og han les nek, og han setter seg inn i avstøye handan vysendalige kanningar om hva gode bokmenter. Og det var tvær høvendar som eisne Hannes Kampan nevnte. Ja, han nevnte den ene, Thomas Mann, og hin var den franske Proust. Og han fortalte meg, vi glekkvant i egen, hvordan nekt har det tøtt for han, og hvordan nekt han les. Altså, han kjente det som slektsprøver, og fann inspirasjon fra tempo, mest av de utleske, annars leser han øyelig ned. Og det som vi så rønt jeg gjør her i førjen, det var å få okkar egne menn, okkar egne bokmentarfrøyngar, til å se seg om hvordan så ut her, hvordan opplevde det her, skalte Jens Palle Heinesen. Og det fremste som uttaler seg i en sersending, det var Jekvan Isaksen og Mellan Marnarsdøtter og Gunnar Høydal og Katrin Ness og Martin Ness. Det tjekkast om litteraturen, det tjekkast eisning om det omstøvner, det faktisk ekkert troplige omstøvner. Det som Jens Paule gjør i 1904, han får fra en god lærere starve i pensjon til å skrive utan tryggtarnet. Han sier alltid ved meg, Gula, jeg glæver og takksamer. Jeg sa godt sørgen at det fyrer at det er rettelig håpløst at arbeide under hans omstøvende, men han var en ans personlighet, og det var det som han ville lære til åkken etterkommeren. Så var det familien som stod øyelig nær. Han var ikke alt så lettere å være sammen vi, sier han. Han har en ekkelig donalige og gløgga kone, som var hans livsfeleie, og hun stola i honom, og i egnon og ødlom. Eisne tar det ikke være så øyelig lett. Han sier onkel du, ja, Maud øyelig røsk, men hun nok så streng. Så sier det kan kanskje være så løs at det var nøyet. Han var øyelig god ved sine bøtt, Elin og Marianne og Janus, og han var så øyelig kjærlig. Han var så fytter, det framgånger eisne av tysmann å skrive. Men så var det hans heimbygd. Han jo bøndasåner ur Sandavaie, og nekva litteraturen, nekva bokmenten til fra heimstenen, og søvan som poddles, hun nok så grom. Og det var egentlig det som han alle kunne vente atte til. Det ringast han visste, det var ofrals hoksan og atlan. Og til lukka så framgikk atlan veien i djøkne, bæg i leiknon, jeg var selv verskleier til Snøytjen, som faktisk var en god leiker. Og at han hadde lenka samskiftet som jeg har i Jens Paula, så hoksa jeg at Førjar et ulydig land til primadonner. Til listafolk jo stora primadonner, og til eier det er vera. Men tar man ikke opplever en såleis, så kan man ofta bli sin for krampar og kanskje råpa sin til harst. Men det var en øyla stor oppgave at gjøre sjånvarsrøyene sammen vi ut vid 100 folkene. Sjån var førja vi Ivan Niklasen, Finnur Hansen, Heilof Sørensen, og ikke minst Bjartna Årstig Gruppeksen som fotografer, og vi flere i øren. Det var det som samskiftet mest vi. Og så samskiftet løybande alle prosessene sammen med elene, og vi først så gikk bildene høyt, og det var nesten det som var mest spennende. At Jens Pauli så at enda kvitterer vi å si at han var så hjertens fegen for filmsrøvene om sitt liv. Det har hjulpet meg øyelig vel. Det har jo vært en leng og nok så streven prosess. At filmstonleiker ved symfoniorkestren i Prag løste første symfoniske verset at dype av dyrer til Jens Pauli og elene. Det var bare gjørst så vidt at det var førisk atlan og viring for skalten som gjør det mulig å finne pening.
Og her var Johannes Dalskær, en av teimon, som var gover ved Jens Paula Heinesen, og det var mentamalareie, som gav den største stolen, men kommunerna, Berge Torsjana kommuna, og ikke minst Sandavåks kommuna, var etter stol. Så dette var et prosjekt som så eller så etnæst på at her treiter som vi tøtte ta. Nå er alt brått, men jeg er sint stolt av. Jeg har vært parster av det. Takk for det. Ja, vi tackar för det. Takk for det, Gulla Øregård, og til ikke minst henne for jeg takke at vi fikk en symfoniske utsetting av sangen som vi får et enda vi i kvöld. Ja, vi får nå et enda, og jeg skal vekna fire skipere og øtline. Nå er det høyde til å takke dere øtlån, at dere kommer så fjølmen til i kvöld, og vannet har vi haft en gode løt i holden, selv om det var ganske så køvende hatt i løtene. Vi får et enda i kvöld vi sangen som alle føringer har tidlig til søgn, og som man teljast mittlen tar mest glidrande i okkara nudja sangskatte. Førre symfoniorkester spiller, Tavre Bernhard Wilkinsson, en fyr som stjøtnar, og mannskåre synger vi, og under, og Enzo Di Rosa hever fylgjespillet. Jens Pauli Heinesen yrste 21 år gammal eit dype av dyrare tøy, vi brennande hjertasorg. Leie smøya i elen, hun fortalte det fyrir kvöld, og ein og badna leik ljånbore, ein og badna leika ljånbore inni og uibo hennara av jaktvei i Kjøpmannhavn og i Skei og Fors. Og ari etter tok Ole Poulsen sangen opp og arrangerer sammen med Elin og Kara, og gjennom opptøkket høll av Gamle Kongevei og i Kjøpmannhavn. Og stått etter, nakra viker attana, så kom kassettobandet Kjan Nalja ut av Ålasøke, vi tog sangen og nekvånøren. Og det gikk som heit brei. Hatta for å være til, så hadde jeg tog hans fullføre søvende Elin selv, og kanskje letja og skøyte akkurat træt oppå igjen denne sangen som alle har sittet og boi etter. Gjør så vel. Ja, søvn om det her istingsna, at du bjør her til kjenne til nekva du kan allerhelst langt. Det blev nevnt. Parstar av søvner blev nevnt langt. På å beskrive istingsna som bare 21 år gammal, otroligt. Ta taverande jenta hans som han er ikke sammen vi i 2 år, gjør det livet vi han. Hun er Kirsten, settende gift Danielsen. Pape sette seg så nyr å skrive, ikke om ulukkelig kærleika, men om hvordan dyrabarst livet er hovast motgångt. Helst for at åka seg sjølvan. Jeg har alltid elsket istingsna, og sette meg så under John Rusheifors at gjøre le til henne, og er særsteklig ærende av at sankren har finnet så gode mottøkke av førska falskene. Takk for det, skulle vi ta. Så verår sagt av månnom at løyve marskleis nei. Eit dype av gravon døvon og bøtt og i bia brei. Kan skal løyve Ein skuinande der, ber det kjenslo